Jeg synes at før du har tatt den kampen selv, før du har turt å stå opp hvem du er, så skal du være jævlig forsiktig med å snakke og heve deg over Gay Pride. Jeg blir bare utrolig nysgjerrig på hva som kan ha skjedd med deg, som gjør at du har så store mindreverdighetskomplekser, at det å pisse på følelsene til en liten uskyldig førstisjente på å lære deg å føle deg stor og kul. Ja, uansett hva det er, så må du seriøst komme deg over det og begynne å oppføre deg som et menneske. Og slutt å gå rundt som en jævla klisjé. Skromser. Synes ikke det er en litt overfladisk generalisering? Islam sier det samme som alltid. Mennesker i denne verden er like mye verdt. Og at ingen mennesker skal baksnakkes, krenkes, dømmes eller latterliggjøres. Så hvis du hører noen bruke religion for å argumentere for hatet sitt, så ikke hør på dem. Fordi hat kommer ikke fra religion. Det kommer fra frykt. Det er interessant at du som omtaler deg selv som feminist, sitter og kaller andre jenter sløtte. Gutter ikke går rundt og kaller andre gutter sløtt. Altså, hvis du synes det er så urettferdig, så må du også slutte å kalle jenter sløtt. Jeg ringer en fyr nå, er så geir. Rundt ultrahose. Hva er greia med at du disser folk som er geia? Jeg disset han ikke, men du kunne jo se det. Du bare påpeker at han er gay, liksom. Dritfet observasjon, liksom. Og så ble jeg bare usikker og desperat. Dine meninger betyr liksom mer enn mine egne. Og det skal ikke være sånn. Men i et fredelig samfunn med like rettigheter, må vi orke å høre på hverandre, og prøve å forstå hverandre. Mennesker trenger mennesker. Mennesker opplever helt jævlige ting hver dag, og de klarer fortsatt å være hyggelige mot andre. Det er et valg!